Spørsmål, kommentarer, ja, vers... Ja. Før vi tar spørsmål og svar, så har jeg bare lyst til å vise en video på 6,5 minutter. Hvis dere følte med i timen i sted, så kommer dere også til å legge merke til at i den videoen her så bruker jeg også ikke-veganske argumenter. Altså at jeg ikke bare tar opp liksom dyrs hensyn som grunn, men også andre gode grunner til å la de være i fred enn deres egen verdi da. Bare så det er sagt, så jeg ikke blander kortene for mye. Den videoen her ble slettet fra TikTok fordi de godtar ikke at man legger ut dyremishandling. Men alt jeg viser i den videoen her er helt vanlig, lovlig standardpraksiser. Jeg viser ikke noe grusomheter utover det som er lovlig. Så da kan man spørre seg da, hvis det er lovlig å gjøre disse tingene, men det er ikke lovlig å vise det fram, og det er også lovlig å vise endeproduktet, men det er ikke lov å vise prosessen, hvordan det lages. Det burde fortelle dere noe, tenker jeg. Yes. Og dette er også veldig mørke temaer og dystre ting å tenke på, ikke sant? Så her prøver jeg å kanskje lette litt på trykket eller bearbeide det litt med å bruke en litt blanding av humor og alvor. Jeg må bare få sagt noe. Jeg klarer ikke å komme over at det finnes folk der ute som ikke ser på mjølk eller egg eller kjøtt som mat. Det er ikke kødd. Det finnes faktisk en liten sekt på nesten 90 millioner mennesker som kaller seg for veganere. Og de er veldig rare. Veldig, veldig rare. Mer enn en hel prosent av verdens befolkning ser ikke på kroppslige sekreter fra andre arter som noe de har lyst til å putte i munnen. Hva faen? Jeg bare klarer ikke å forstå det. Hvordan går det an å ikke få vann i munnen når du ser kupupp? Hvis du trodde menneskepupp var deilig, så tar kuene det til et helt nytt nivå. 4 tits. 4. Det er jo dobbelt så deilig pupp. Hvordan går det an å se hvit, deilig kujus komme ut derfra og ikke ha lyst til å slurpe det i deg? Hvordan går det an å finne en skapning med 4 nippler, og så ikke fange de, og ikke selektivt avle de over tusenvis av år, til å produsere mest mulig deilig storfenektar, som er så digg å kjenne på tunga, at vi bare må drepe barna deres, sånn at vi kan ta mest mulig av den for oss selv? Det er jo det eneste riktige å gjøre. Som om båndet mellom ammende mødre og barna deres og bevisste skapningers liv liksom har vært mer enn at vi skal kunne få i oss en væske som er laget for å forvandle babyer på 30 kilo til babyer på 300 kilo så fort som mulig. Hvis det er noen som trenger å legge på seg mest mulig her i verden, så er det jo vi mennesker. Veganere snakker jo liksom som om forskjellige arter liksom har forskjellige næringsbehov, og at morsmelk bare er ment til babyer av samme art. Selvfølgelig må vi jo bare fiste kuer i ræva og brenne ned regnskog for å fôre de opp, sånn at vi skal kunne drikke denne deilige, avhengighetsdannende, kreftfremkallende, magiske mammasaften. Tenk at noen heller bare vil drikke vann og planter. Og som om det ikke var sjukt nok i seg selv, så ser faktisk heller ikke den samme gjengen av gærninger på fugleegg som mat. Altså, hvordan går det an å ikke se på noen sin eggsyklus som en produkt? Altså, som mann så er jeg sjukt sjalu på damer som kan lage sine egne egg hver måned. Men hvis du synes mikroskopiske menneskeegg er imponerende, så er det jo ingenting i forhold til fugleegg som er så store at du kan se dem og holde dem i hånda og putte dem i munnen. Ikke bare klarer fugler å presse disse deilige, ovale golfballene ut av bakenden sin, men de klarer til og med å gjøre det ut av samme høl som de tisser og bæsjer. Det stemmer. Fugler har bare ett høl som kalles kloaka, eller som det heter på norsk, kloakk. Hvis ikke det får deg til å ville putte disse runde babyboksene i munnen, så vet ikke jeg. Hvordan går det an å se noe sånn som dette og ikke ville stikke tunga di opp der? Når du har muligheten til å spise noe som kommer ut av kloakken til fugler, hvor forskrudd i huet må det være for å i stedet spise planter og krydre det sånn at det bare smaker som egg? Det eneste fornuftige å gjøre, hvis du finner fugler som er lett å fange fordi de ikke kan fly særlig langt, det er jo å fange dem og sperre dem inne
og selektivt avle de over tusenvis av år, til å ha flere og flere eggløsninger til det punktet at det nesten skjer daglig. Har du noen gang møtt en dame som sier at hun ikke hadde hatt lyst til å ha mensen hver eneste dag? Er ikke det månedens høydepunkt? Eller damer som ikke har lyst til å måtte presse ut så store egg hver dag at det gir dem prolaps og skaper et indre trykk i kroppen deres som brekker brystbeinet deres fordi kalsium i kroppen deres i stedet går til overproduksjon av eggeskall, sånn at de får beinskjørhet. Hvordan høres det ikke ut som et drømmeliv å leve? Tenk at det finnes folk der ute som vil nekte stakkars fugler disse fantastiske opplevelsene. Når bare 2 egg om dagen gir oss mer kolesterol enn den anbefalte maksgrensa, da må vi jo i hvert fall få oss mest mulig av det. Hvis det er noen som trenger åreforkalkning og hjerteproblemer, så er det jo vi mennesker. Selv om vi kan få de samme næringsstoffene vi trenger på andre måter, så er jo disse magiske ballene så deilige at vi bare må kverne opp milliarder av levende babyfugler hvert år, fordi de er verdiløse hanskjønn-bitches som ikke kan legge egg. Og som om ikke alt dette var rart nok, så ser faktisk heller ikke den samme sekten av gærninger på oppskjært eller oppkverna babylik som mat. Altså, hvordan går det an å se et drept dyr og ikke bli sulten? Hva i all verden kan være galt med å avle og innesperre bevisste vesener på en utenkelig masseskala og ha et evigvarende holocaust av de, som om det liksom er noe feil med massakrer satt i system? Man skulle nesten tro de mente at bevisste individer har en iboende verdi, og at det liksom er galt å ta fra noen det eneste liv de har, bare fordi vi har andre alternativer. Har de aldri hørt om løver? Vet ikke at så lenge det finnes andre arter som gjør noe som helst, så må jo vi mennesker også få lov til å gjøre akkurat det samme. Man skulle jo også tro at de ikke hadde lyst på antibiotikaresistente bakterier og virus og pandemier. Covid-19 var jo kjempegøy. Har antibiotika liksom ført til noe som helst godt her i verden? Og det er jo ikke akkurat avgjørende for planetens beboelighet og vår egen overlevelse at vi slutter å brenne ned skoger og rive opp havbunnen, og at vi i stedet tar vare på trærne og algene. Nå er det kanskje ikke helt min plass å dømme folk med avhengighetsproblemer, men spør du meg, så virker det som veganere er litt vel avhengige av oksygen. Man skulle jo heller ikke tro at de hadde lyst på tørke og ekstremvær heller. Altså, jeg gleder meg veldig til de første ferskvannskrigene. Men hvis alle brukte så lite vann som veganere gjør, så er det dessverre en mulighet for at vi aldri får oppleve det. Sånn. Jeg måtte bare få litt utløp. Fordi veganere er syke i huet. Og når vi skjønner at noe er sykt å være med på, støtte, sponse, finansiere, etterspørre og akseptere, så har vi jo heldigvis valget å ikke være en del av det. Yes. I tilfelle dere har veldig bra spørsmål, vil jeg ha med meg litt backup, så jeg og Birgir her kommer til å svare på spørsmålene deres. Hvis vi ikke rekker alt i time, så er det også bare å snakke med oss etterpå. Eller hvis dere vil ha skilder på noe jeg har sagt, eller hvis dere lurer på noe, så har dere kontaktinfo her. Og andre ressurser hvis dere vil lære mer eller vil ha praktisk hjelp og så videre da. Yes. Bare å fyre løs. Yes. Nei, fordi nå etter at man på en måte, hva skal man si, våkner litt ut av den ideologiske bobla man var i, at man pleide å se på de som mat, ikke sant? Men nå ser jeg ikke mat lenger. Jeg ser oppskjærte babylik, så det frister meg ikke. Så korte svaret, nei. Skal du... Ja, altså i starten da, når man velger å gå over til å avstå fra å utnytte dyr, blant annet for kroppsdelene deres, så er det jo en overgang, og det er jo mye du er vant til fra før av, som du nå plutselig må stoppe med. Men som han nevnte, så finnes det jo erstatninger som har ganske tilsvarende smak. Jeg husker før så likte jeg faktisk lukten av bacon, men så husker jeg etter hvert, etter å ha sett mye av det her og reflektert mye rundt det, da hater jeg lukten av det.
For jeg tenker bare på at det her små babygriser som da har blitt sendt i gasskammeret og drept. Og tenker at det her huden deres og kroppsdelene deres som svir da. Ja, så etter hvert så tenker jeg ikke over det lenger. Da får jeg bare avsmak. Men grunnen til at folk blir veganere, som han nevnte, jo ikke på grunn av smak. Man må jo stille seg spørsmålet om en sensorisk nytelse verdt mer enn andres liv. Ja. Går det med dyrehager? Nei, dyr utnyttes på mange måter. Veldig bra spørsmål. Til mat jo det vanligste, der hvor flest dyr drepes, ikke sant? Men også til klær, dyretesting, underholdning, ikke sant? Så en veganer går heller ikke i dyrehager eller i sirkus med dyr, spiller ikke på veddeløpshester, sånne ting. Så nei, det all utnytting av ikke-menneskelige bevisste dyr noe man prøver å unngå. Kan føye til litt der, og det jo det at hvis du lærer deg prinsippet om at det handler om at mennesker skal avstå fra å utnytte dyr, så kan du tenke seg, da kan du alltid stille deg spørsmålet før du skal gjøre noe. Ok, det jeg gjør nå, det jeg skal foreta meg nå, resulterer det i utnyttelse av dyr? Støtter jeg utnyttelse av dyr ved å gjøre det her? Ved å gå dyrehager, så ja, da gjør man det. Og i mange tilfeller også, så blir jo disse dyrene avlet opp for å være attraktive for at folk skal komme og se på dem. Spesielt at de får kanskje tigre og så videre, eller ulver til å få barn. Og så har de en periode hvor, kom og se på ulvebarna eller løvebarna og tigerbarna. Så får de masse folk til å komme dit, få penger, ikke sant? Og så ofte så drepes dyrene da, når de ikke sett på som verdifulle lenger, eller kan dra nok penger da. Yes. Da det mye kosttilskudd, siden du får ut så mye næringsstoffer. Bra spørsmål. Det eneste næringsstoffet man ikke, som alle veganere må ha tilskudd av, det B12. Som sagt, det kommer fra bakterier i jorda. Så det det eneste alle må ha, men så det også lurt for alle egentlig å ta D-vitamin, sånn som alle andre i Norge, ikke sant? Så det et par næringsstoffer som kan være litt mer vriene, men som ikke umulige. Det jeg gjør at jeg tar en sånn multivitamin som beregnet for veganere, for da får jeg med B12, og så de andre som kan være litt mer vriene. Men, og da for eksempelet jo jod, ikke sant? Så hvis du ikke vil ta tilskudd, så kan du spise sjøgrønnsaker. Det det jeg gjør. Og da får jeg også fiskesmak. Så hvis jeg savner å spise fisk, så lager jeg noe med sjøgrønnsaker. Da får du deg jod. Det kan også... Det ikke alle som trenger det. Kroppen kan omdanne omega-3 fra hempfrø, chiafrø, linfrø, valnøtter. Men for å være på den sikre siden kan det også være lurt med et algetilskudd. Så at du tar omega-3 fra alger i stedet for tran, ikke sant? For fisken får du fra alger, ikke sant? Så vi bare kutter ut mellommannen. Så det det jeg tar. Multi med B12, D-vitamin, algetilskudd. Ja. Ja, det så enkelt som å ta en pille om dagen, for eksempel. Og ta det om morgenen, så at du husker det. Og man kan også, til det da, så kan man også sjekke næringsverdiene sine hos legen. Man kan ta en blodprøve, så kan man få en status på alle næringsnivåene. Og det gjorde jeg før jeg gikk over til det, og så gjorde jeg det ca. 1 år senere, og alle verdiene gode. Null stress. Nå, etter hvert så, når du får litt sånn feeling på hva du trenger å spise, så det kjempelett. Nå tenker jeg ikke over det i det hele tatt. Så det kanskje litt sånn omstilling i starten, og mye å lære seg og tenke at det mye å sette seg inn i. Men det alle veganere sier at det var mye lettere enn de trodde det kom til å bli. Og nå det ikke noe jeg tenker over, ikke sant? Det bare... Alt vi gjør blir jo til vaner etter hvert, ikke sant? Yes. Hva dere spiser for å få dere liksom proteiner? Proteiner. Alt protein kommer fra planter. De proteinene man får fra å spise dyr, de kommer også fra planter. Der proteinsyntesen starter
planter omdanner sollys til protein. Alle spiselige matplanter har alle de essensielle aminosyrene. Dere som går på idrett har sikkert lært om det, at det aminosyrer som proteiner bygd opp av, og så det 9 vel av de som essensielle for voksne, og så 11-12 som essensielle for barn. Essensielle betyr at kroppen kan ikke lage det selv, men at du må få det tilsatt, ikke sant? Og så lenge man spiser en variasjon av forskjellige planter, så man som regel dekka. Og gode kilder, det jo belgfrukter, ikke sant? Linser, bønner, erter, kikerter, og ting som laget av det. Korn, ikke sant? Ris, brød, pasta, ikke sant? Så særlig de, og nøtter og frø. Det også gode kilder. Så lenge man spiser litt variasjon, så man som regel dekka med det. Yes. Hva tenker du om Pimp Lotion? Om hva? Har du sett Mr. Pimp Lotion? Ja, jeg har sett han litt i den der podcasten til han Wolfgang Wee eller noe sånt, ja. Han jo veldig på den, altså jeg har ikke sett så mye hva han har sagt og så videre, men mitt inntrykk som med veldig mange andre folk da, som kommer på podcaster og sånn, at de veldig i en sånn sti på sånn, litt sånn pseudoscience da. Ofte så sier de sånn og sånn og sånn, fordi det ser ut som fra forskninger da, sant? Det ser ut som at det her konklusjonen, men de forstår ikke nødvendigvis forskningene, og metoden kanskje dårlig og så videre. Og de ser ofte på mekanistisk data, hvor at de ser at fra X så kommer Y fra den prosessen. Men det som at ofte så ikke menneskekroppen vår så enkel, den kompleks. Så du må se på helseutfalldata. Det det vi må bry oss om, ikke mekanistisk data. Ofte så kommer det mange sånne som prater om mekanistisk data, og får det til å virke logisk, og bare, det sånn? Men så må vi høre på eksperten igjen, ikke sant? Ikke små anekdoter. Ja. Jeg vet ikke om det var noe mer du tenkte på rundt det, for han prater jo ofte om, vi må spise kjøtt, vi må gjøre sånn, du må passe på at du pusser tennene med fluor og så videre, ikke sant? Han veldig sånn på sånn skremselspropaganda da. Sånn karnivor-diett, ganske strikt, og mener du det liksom? Ja, jeg vil selvfølgelig gjøre deres egen research, men jeg vil anbefale om å absolutt ikke gjøre det. Det mange som får store helseskader, og det finnes masse forum hvor det folk som prater om det. Men ja, jeg skal ikke ta for mye om det nå. Vi ikke rovdyr, vi har ikke klør, vi har ikke rovdyrinstinkter. Dere blir ikke sultne når dere ser blod sprute. Når dere finner døde dyr på bakken, så begynner dere ikke å lukte og sleike og gnage på dem. Ikke sant? Så vi har veldig lange tarmer, akkurat som alle andre plantetere. Vi har skjever som kan gå fra side til side for å kverne fibre. Så vi har vært opportunistiske spisere. Vi har liksom klart oss på det vi har kunnet få tak i da, ikke sant? Så vi har også tilpasset oss og klart å spise dyr for å overleve, ikke sant? Men det jo ikke det vi primært lagd for da. Yes. Spiser dere honning? Nei. Insekter jo små dyr, ikke sant? Og de fleste av dem det bevist at også har bevissthet, nervesystemer. Og ikke sant, en bie bruker jo livet sitt på å samle en teskje honning, så det jo deres honning som vi da tar fra dem, ikke sant. De drepes også ofte også, men uansett om de ikke hadde blitt det, så det jo fortsatt utnytting da, sant. Derfor unngår også veganere honning. Karmin, det et sånn rødt fargestoff i mye syltetøy for eksempel, også laget av kverna lus, så det heller ikke vegansk da. Også ofte i godteri. Alt som skal ha sånn ekstra rødfarge for at det skal være mer attraktivt for oss konsumere å kjøpe det. Så det bare for pynt. Når de kunne ha brukt rødbeter i stedet og fått bra rødfarge med det, ikke sant? Yes. Om det blir sånn at noen dyr det blir alt for mye av noen dyr da, for eksempel når du har dritmye krabber i sjøen her i Norge, det ikke greit å liksom fjerne et paradis så at det ikke ødelegger økosystemet da? Hva det som gir oss retten til å regulere andres bestander? Hvis vi skal begynne å snakke om å regulere bestander utifra miljøødeleggelse, hvilke dyr det vi logisk burde drepe flest av da? Det oss, ikke sant? Hvorfor regulerer vi ikke menneskebestanden? Fordi det åpenbart noe vi ikke har lyst til å oppleve selv, sant?
Men ja, altså, det kan jo være spesielle tilfeller hvor kanskje du har mer grunn, da, at du kan mer liksom forsvarliggjøre volden, da, ikke sant? Og veganere kan kanskje mene forskjellige ting om akkurat sånne tilfeller, da. Jeg vil si det fortsatt er galt, men ja. Det som er veldig typisk er at når vi har sånne utfordringer, da, så er spesielt Norge, men også veldig mange andre land, veldig fort på at prioritet 1 for å liksom løse problemet, det er å drepe. For eksempel Freia, den hvalrossen, bjørner, ulver, alt mulig. Det er liksom problem med dyr, ok, drep. Det er liksom første pri. De pleier ikke å se på andre alternativer engang, virker det som. Det er så mye annet man kan gjøre. Da. Man kan kanskje fange dem, man kan bedøve dem, flytte dem og så videre. Det er mye annet man kan gjøre da, først. Men uansett så er ikke det her noe som hindrer oss i å holde et vegansk prinsipp om at vi ikke bør bruke andre dyr. Yes. Humanistisk livssyn har jo et forhold til Gud og religion. Hva er deres tanker om det i forhold til dyr? Om religion? I forhold til det her? Altså, som sagt så er det ingen religioner som sier at du ikke kan være veganer, og ideen om medfølelse og ikke-vold mot dyr har lange historiske røtter i hinduismen, buddhismen, jainismen. Hele konseptet med halal i islam går jo på at du skal forårsake så lite lidelse eller frykt i dyret som mulig, ikke sant? Men på den tida så hadde de ikke B12-tilskudd, så da liksom måtte vi kanskje bruke dyr, da, ikke sant? Så hele halal-konseptet er jo liksom å ja, respektere dyr så godt som mulig. Så all mat som ikke har alkohol i seg, all vegansk mat er også halal. I kristendommen så var Edens hage vegansk, ikke sant? De spiste frukter, ikke sant? Og Guds endelige rike blir vegansk. Bud nummer 1, thou shall not kill. Og det står jo ikke etterpå at det bare gjelder for mennesker, så ja, jeg vet ikke om dette svarte på spørsmålet, men derfor kan i hvert fall veganisme fint liksom kombineres med religion. Offergaver til Gud må heller ikke være at man dreper dyr, da. Ja. Ja. Spiser du blåskjell? Jeg gjør ikke det, men jeg ser ikke noe etisk problem med det. Fordi, sånn som, det er et bra, fint spørsmål forresten. Vi snakket om at det er bevissthet veganere bryr seg om. Og det finnes også dyr som ikke har bevissthet. Da snakker vi om skjell, maneter, kråkeboller, sjøstjerner, anemoner, koraller, sjøsvamper. Dette er teknisk sett dyr, de tilhører dyreriket, men de har ikke nervesystemer, de har ikke liksom det som trengs for bevissthet, da. Eneste jeg kan tenke meg er at jeg vil ikke kjøpe eller spise det hvis de fanges med nett, fordi da er prosessen ikke vegansk, fordi nett tar med seg alt og alle, ikke sant? Så da skader man jo også bevisste dyr, ikke sant? Samme måten som at ting som er testet på dyr heller ikke er vegansk, selv om produktet er det da, ikke sant? Så, men mange veganere vil nok ikke gjøre det likevel, men mest kanskje fordi de tenker at det er nasty å bite i dyr, liksom, at bare det å spise dyr er noe man ikke vil lenger da. Men jeg ser ikke noe etisk problem med det, bortsett fra fangstmetoden da, som jeg sa. Kan nevne kjapt litt. Ja. Liten ekstra der at jeg tenker at hvis man er usikker, hvis det er mulig, så kan man jo ofte gi den tvilen til gode, ikke sant? For det er noen arter vi kanskje ikke er helt sikre på, ikke sant? Så gi den tvilen til gode. Ja. Hvis vi har vært strandet på en øde i et halvt år, vil det ha muligheten for å spise planter, men de hadde spist planter eller sulta i planter? Det er... Jeg har ikke vært i den situasjonen, så jeg kan ikke her stå med hånda på hjertet og si at jeg hadde sultet meg selv. Men hva man gjør i en overlevelsessituasjon, det er noe helt annet enn hva vi gjør i dagliglivet, ikke sant? Alle som har tilgang på matbutikker kan være veganere.
du i en overlevelsessituasjon, altså du kan diskutere om det etisk eller ikke, men sånn jeg ser det at da går etikk litt ut av vinduet, ikke sant? Kanskje jeg hadde spist mennesker også, hvis jeg var desperat nok, ikke sant? Men hvis jeg var strandet på en øde øy, jeg hadde først startet med å plukke skjell, ikke sant? Spise ikke-bevisste dyr jeg fikk tak i. Hvis det ikke var nok, så hadde jeg gått over til dyr med lavere grad av bevissthet da. Snegler, mark, insekter. Hvis jeg måtte, ikke sant? Sikkert. Ja. Ja. Jeg tenker på det med, vi brøyter jo jorder og bruker veldig mye sånne midler for å holde dyr ute av jorder. Så hva tanken din angående det? Vil du... Ja, du tenker på at vi for eksempel skader dyr i prosesser som ikke handler om å utnytte dyr i seg selv, som liksom sånn casualties da. Og det samme gjelder jo i trafikken, ikke sant? At vi har et trafikksystem, vi bygger bygninger, infrastruktur. Det dyr som dør av det. Når vi kjører bil, så kan det hende at vi kjører på et dyr, at vi kjører på insekter. Men det kan også skje med mennesker, ikke sant? Så man kan fortsatt ha et prinsipp hvor man avstår fra å bruke dyr, og samme man avstår fra å drepe mennesker, men så vil det være uhell som skjer, ikke sant? Det vil være en del ting som man gjør som da har konsekvenser for andre, men hovedhensikten med å gjøre det jo ikke å utnytte dyr, ikke sant? Så selv om jeg imot å drepe mennesker, så kan det hende at jeg bidrar til systemer som dreper mennesker, eller bruker mennesker som slaver, men jeg kategorisk imot det. Men om jeg en brikke i det store bildet til å påføre det her, absolutt sikkert, men det ikke noe jeg aktivt søker da. Og en annen ting at det finnes jo etter hvert, de som gjør det her antageligvis ikke veganere, ikke sant? Så når vi får det her mer opp i samfunnet, så kan det hende at vi finner metoder som også mer skånsomme, ikke sant? Ja, det argumentet der også kjent som crop deaths though, ikke sant? Dyr som dør i produksjon av avlinger. Men jeg ikke pasifist. Jeg hadde brukt vold mot dyr i selvforsvar hvis jeg måtte, ikke sant? Og vi må jo spise noe, ikke sant? Og vi har en rett til å holde oss selv i livet, basically da. Og insekter du kan ikke forhandle med de skjønner ikke hva de gjør, men vi kan ikke bare la de komme og spise opp avlingene våre heller, ikke sant? Hvis vi hadde vært i krig da, ikke sant? Og det kom mennesker for å brenne avlingene våre for å sulte oss, ikke sant? Da kan vi forsvarliggjøre og drepe de menneskene. Litt samme greia her da. Så det ikke utnytting på samme måte, og som han sa, ikke sant? Hvis vi får til en vegansk verden, så vil jo folk bli mer interessert i å unngå crop deaths. Og ikke minst vil vi fått mye mindre avlinger å passe på. Altså, å fôre opp dyr krever jo mye mer planter, ikke sant? Så da dreper man også enda mer dyr i crops da. Ja. I presentasjonen som nevnte det vi ser nå et av tidens største holocaust. Ja. Vil du si at det som skjer med de dyrene like etisk feil som det som skjedde på de gjørene og det i 40-30-tallet? Det like ille å gjøre det mot dyrene som Det jeg er mer opptatt av liksom, hva forskjellen fra offeret sitt perspektiv, ikke sant? Hvis du var et dyr i den industrien, ikke sant? Du tenker jo ikke, ja, men jeg jo ikke en jøde på 30-tallet, så da går det bra, ikke sant? Så det jo, hva som verst, ikke på en måte jeg så opptatt av, men at begge deler feil av samme grunn, ikke sant? Og holocaust faktisk et ord som betød brent dyreoffer. Så det var et ord som var relatert til dyr først, men som man begynte å bruke om menneskemassakrer. Nettopp fordi man behandlet menneskene som dyr, ikke sant? At nazistene så på jøder som mindre verdige enn oss, ikke sant? Så derfor det per definisjon også et holocaust da. Ja, nei, altså, som sagt, man trenger ikke å nødvendigvis likestille oss og si at vi like mye verdt, for å si at begge deler galt av samme grunn, da. Ja. Da tror jeg vi skal si 1000 takk. Dere to.
takk for at dere stilte så mange spørsmål. Vi går nok litt videre i de forskjellige klassene på det vi har hørt her. Og ellers så ressursene kan du gi oss, slik at vi kan dele dem med elevene. Ja, jeg må logge an seg. Men ja, og hvis noen vil ha liksom kilder på noe vi har sagt, eller vil ha mer, lure på mer ting, så er det bare å kontakte senere også. Tusen takk skal dere ha. Takk i måte.